sovende politimenn. Sovende politimenn? Ja, men det britene kaller de der. Fartsdumper. Åja. Jeg var ikke helt med da. Unnskyld, det var noe du hadde ikke fått med helt. Nei, hva er det egentlig vi snakker om nå? Skal vi se, vi kommer vel herfra? Ja, vi kommer her. Jo, jo. Vi åpner grus her. Krokstrand. Kan alt så hete her. Vi som har overnatt oss, hun ville veldig gjerne vite akkurat hva det het der hvor vi skulle lete etter slanger, sånn at hun kunne unngå det stedet for all fremtid. Jeg likte det. Jeg sa hun kunne være med, det var ikke noe farlig og sånn, men det var... Den invitasjonen ble ikke tatt imot, takk. Jeg var ganske overrasket over hvor positiv hun der dama vi møtte inni ja. Der. Og liksom, skal vi vise femåringen din hoggorm, liksom? Og ja, ja, vær så snill. Ja. Sett i gang. Og så, ja, kan vi ta med den død tilbake til mormor? Ja. Flott! Hun var naturinteressert. Ja, det var ganske morsomt. Men det er nettopp sånn foreldre vil være, og ikke si til sånne små unger at «Oi, det er farlig, eller det er ekte, ja. Eller noe». For da, de tror på det, de. Hva skal de gjøre selv? Ja. Nei, nei, vi prøvde jo forsøkt å si at akkurat den hoggormen da, måtte være forsiktig med, men det... Men jeg fikk inntrykk av at moren var flink til å balansere det der. Ja, den virka jo veldig nøkkelig. For det var liksom morsomt og søt om å ta på... Ja. Tenk hvor mange foreldre som har sagt «Den du er hoggorm», ikke sant? «Få den ut da!» Ja, ikke sant? Det... Dessverre langt de fleste er redd. Ja, jeg tror fleste. Men det har å gjøre med hva de selv har blitt lært opp til, så... Ja, ja. Ja, det er på en måte... Det går litt jævlig, ja. Ja. Derfor vi lo litt av og tenkte hvordan kommer mormor til å reagere. Men på en annen side... Hun var ganske fornuftig, hun også, får vi håpe. Altså, hun moren har jo fått dette fra en sted. Ja. Så det er jo ikke mulig at... Mormor også har litt vett i skallen. Nei, det kan min mormor ta. Dette er ganske easy. Ja. Men samtidig, min mormor var helt laid back om en sånn dyr, men mora mi er helt fobisk. Ja, det er det. Det kan hoppe over en generasjon. Men det har også litt mer personlighet til å gjøre, altså noen er litt ja, phobia prone, for å si det sånn. Noen ja, opplever jo verden som et truende sted. Sånn generelt.